Nå skal det bli så godt å komme seg på landet. Gårdslivet ga mersmak for farmendeltaker Andrea Badendyk. Men i dag skal hun møte noen dyr som hun aldri har møtt før. Herregud! Nemlig alpakkaer. Så søte! Hvorfor i all verden hadde vi ikke disse på farmen? Hun akkurat spyttet i håret mitt. Herregud! 23 år gamle Andrea var langt fra ukjent før hun ble med på farmen. For hun var kun 13 år gammel da hun begynte å blogge. Da var jo blogg ingenting. Da hadde jo blogg akkurat kommet. Jeg visste ikke hva det var. Så det var ingen som tette penger på blogg eller noe da. Men i løpet av kort tid ble hun en av Norges første toppbloggere. Og så plutselig skulle jeg få 10.000 i måneden av blogg.no. Jeg gikk jo 9. klasse eller 10. klasse. Jeg følte meg så rik og bare elsket livet. Ja, jeg husker det var helt sykt. Jeg hadde aldri vært borte i så mye penger, liksom. Bloggebusinessen fortsetter å vokse. Og da Andrea blir 18 år, har hun en inntekt på rundt 100.000 i måneden. Herregud, så fine øyne. Skikkelig fine øyne. Det gikk egentlig litt ut av kontroll. Jeg bare levde the good life. Og jeg var 18 år og leide meg en leilighet på Sjøholmen til 24.000 i måneden. Og reiste hele tiden, kjøpte meg nye vesker hele tiden, spiste ute typ hver dag. Og bare, ja, jeg kunne sikkert bruke lett flere 100.000 på en måned til meg. Liksom. Men hun glemte én viktig ting. Skatt. Yeah. Og en dag våknet skatteetaten. Så jeg fikk sånn ettersyn da, for de 4 siste årene eller noe sånt. Og da hadde ikke jeg betalt noe som helst skatt. I tillegg gikk det gjennom alt jeg hadde fått sponset fra jeg liksom gikk i 8. klasse. Det var helt jævlig, egentlig. Jeg fikk jo en smell på godt over 1 million. Og det er mye penger. Da var det slutt, og jeg flyttet hjem til mamma og pappa. Og ja, levde på ganske mye mindre i måneden. Da. Andrea brukte rundt 2 år på å betale ned gjelda. Og i dag er hun glad for smellen hun fikk. Fordi jeg var bare helt på bærtur egentlig med alt det jeg drev med. Jeg føler jeg forandret meg ekstremt mye etter den skattesmellen. At den på en måte var nødvendig. Da. Egentlig er jeg glad for at jeg fikk den. For den fikk meg liksom ned på jorden igjen og lærte meg mye. Da. Nå planlegger hun en fremtid uten blogg. For jeg merker at jo eldre jeg blir, jo mer privat blir jeg. Og hun har tenkt seg tilbake på skolebenken. Og da har jeg tenkt mest på sykepleie. Så mest sannsynlig blir det det. Men selvfølgelig, jeg kommer nok til å holde litt på med sosiale medier sånn, på siden, hvertfall mens jeg studerer. For det er jo en fin inntektskilde, for å si det sånn.